K-Ram stand, boys. Deck locked. Final card. Se som det går noen veier oppover her også, som sånn sideveier. Det nede her, eller? Vi har kjørt hele veien her. Så det liksom, ja, ja. Så vi bort over her. Ja, vi kan kjøre tilbake, så er det vel... Vi var vel... Se som det går noen veier oppover her også, som sånn sideveier. Da kjørte vi ned her. Lang vei til alt annet. Så har vi... Så det liksom... Her tror jeg ikke vi har vært. Ja, vi kan kjøre tilbake igjen opp. Jeg skal spille. Og så har vi... Ja, fordi det sånn sideveier. Vi skal inn og explore da, vi finner... Vi har ikke vært her før liksom, så det blir litt sånn. Skal inn og explore? Chunky, ja. Faen, jeg aksepterer bare bra bakker. Ikke noe sånn chunder. Nei. Vi explorer. Vi skal ikke finne noe som er dårlig. Det kan være litt chunder. Ja, det var rett litt da, men det sikkert bare... Jeg sitter still i en bil i 5 timer, kjører frem og tilbake, frem og tilbake. Ja, det ble helt mye piss av oss. Nå, straight to business. Okay, fall in, boys. Sig, sag, sug! Sag, sug! Sag, sug! Sag, sug! Nei. Yes! Fuck! Sag, sug! Erlend! Hva var det jeg gjorde først? Nei, du traff en stein. Ja, jeg traff en
Først slide jeg, så slide jeg over en stein, trodde jeg, men så fanget jeg den med bakhjulet. Så får jeg den og bremser opp. Så kommer Erlend bak meg. Og footbreaker. Og så bare tar vi litt på hverandre, så kjører jeg. Erlend bare, wobble, wobble, wobble. Og så bare ser det som du får kontrollen, bare wobble, wobble. Og så det sånn, du kjører sånn, her på kanten, og du bare, hop her. Drop down, snap up, and then after that, he's dropping, just ride the barrel and get pitted, so pitted. Oh, det hadde vært En rød bil, en grek. Let's go, Lund. Gutta. Jeg kan ikke ta en fysikk alt du kjørte her før. Filmen min? Ja. Vil du passe på da? Ingen ser på. Jeg er kjønn. Vil du passe på? Ja. Oi. Jeg holder meg ikke. Jeg skal chille. Jeg har det. Det kommer bil. Rød bil. My body's only meant to wave. My head is spinning round and round. Locked inside my mind, recreating the universe. The leading stars and think of this shit is full right here. Too much, too much, you fool. Thank you.
Åh, sikkert! Det var jævlig glatt, ass. Jeg ser den feinen din. Rumpa deg. Jeg følte jo bare etter det, da. Helvete. Jeg trodde det var safe. La oss. Er det hull i buksa? Call the cops! I don't give a fuck! Ja. Ha det bra, sesjespotten. Hva er det heter for noe? Vi må oppkalle den etter noe. Hva? Politisvingeren? Ja. Er det politiet? Det ja, ja. Rentes de medio ambiente. Det fordi de har sånn parkpoliti, bypoliti. Skatepolis. Jungelpoliti. Jungelpoliti, ja. Thank you.